Og i dag er planen å dra på fiske I det som regnes som en av Skottlands aller beste lakselver. Today we're going to go and try and catch a salmon. And we're fly fishing only, of course. And the river's got a lot of fish in here. So we hope we may just get lucky today. Ian Neale er profesjonell fluefisker. Nå driver han eget firma som organiserer fisketurer for fiskeglade turister. Old Scottish tradition. to drink lots of whiskey. Oof, look at that. Big fish. River Dee regnes som en av Skottlands aller beste lakselver. For I 1996 ble det forbud mot å drepe fisken man fikk her. Man må slippe den ut I elva igjen. Nå elva full av laks, og turistene strømmer til, også nordmenn. Scandinavians, I think, are some of the best fishers in the world. So you don't have to explain them everything? No, you don't. But no, they're really, really, really good. Serious, hardcore fishermen. Especially the Norwegians. Lovely day, isn't it? There's certainly a lot of fish around anyway. So how did it go? Unlucky so far, but there's plenty of time. Ian Neale har fisket siden han kunne gå. Han ble profesjonell I 1980, og I 5 år var han fiskeguide I Argentina om vinteren og Russland på sommeren. I love the sound of that water rushing by. I love seeing fish jump. I love the feel of the pull of the fly line as a fish takes. The expectation is amazing. Men det ikke direkte billig å fiske I denne elva. De beste stedene privateid, og avhengig av sesong må du regne med å betale alt fra 600 til 1200 kroner dagen. Men så var det denne fiskelykken da. Jeg trodde garantert at Ian skulle fiske laks I bøttevis, men den gang ei. Det måtte en italiener til. Oh, nice fish. Well done. That's good. So finally we got one. Somebody can catch them. finally somebody got one, yeah.